Gamle motorsport etter navn. Etter dem her da, så skal vi ha disse her. Er hun ferdig med det? Og alle bilene skal da inn i alternativsporet i en av de tre rundene de kjører hver omgang. Svein Brekke. Og vi har 1-2. Skal vi se da? Det er Kevin Jakobsen som stikker av gårde. Den beste. Heine på fjerde. Begynner Jalla virkelig å dra seg fra her. Nå begynner det å bli såpass mange meter tilbake at kommer... Ja, da, eller får du stryk av Engelstad, Dahl eller Nykmark? Nykmark har heller ingen dårlig bil, bare for å ha sagt det. Så er det Engelstad som kommer Nykmark. Ja, Nykmark har lagt seg helt nå foran Engelstad, og vi steger jo på en tredje. Ja da, her har vi sett, oi da, her har vi sett Stegerud-navnet ute i... Skal vi se hva Heine Rudi klarer å gjøre her da, i startspor nummer to, han stikker av gårde vel, oi! Så får han besøk av både Martin Tollefsen og Ole-Jørgen Nykmark. Så kommer Rudi og smelter forbi. Deilig til den veien. Hvis ikke du ser han med bilen. Lever opp til... Nå stikker vi av gårde. Skal vi se da, hvem er det som kommer her da? Er det Jan Helge Solberg? Det bør det vel være. Men Solberg, han er i hvert fall i tet, han. Foran... Er det Jan Helge Solberg? Det bør det vel være. Ja, så får vi litt sånn kontroverser der borte. Ja, det er trangt borte der. Så kommer han er der, nummer 45, ja. Knut Sigurd Brekke. Og han har jo kjørt fantastisk bra, pluss at han hadde også det her med alternativet. Beistrøm på en tredje, og det er også. Det gjør du ikke her i dag hvis du ikke får noe bedre start enn det her, men han kommer vel å gå med deg, gjør du ikke det? Oi! Ikke så langt tilbake som er på startstreken her nede. Skal vi se da, hva...
har bestemt seg for, men vi har en lynrask boble der. Og vi har Randberg der. Det her kan bli moro. Følelse for en 15-åring da også. Sverre Malene Sunde som prøver seg på reilen der borte. Men det jeg skulle til å si, det var at det må jo være moro for en 15-åring å si. Guro Jalland, hun hadde en 10 poeng fra i går. Og Solberg er bra ute. Ja, det er sånn at det er en skikkelig ring der borte, men det er ikke bare det. Det er ikke en spott tredje. Problemer der borte med autovernet, tror jeg. Eller hun prøvde å unngå det i hvert fall. Kommer Randi Sande Hansen her. Han har fått det med seg til Randberg. Suldal for å være med og kjøre billøp her på Smådøl. Ja, så snurrer Petter Lønn her. Men vi er klare i hvert fall. Ikmark er ute tidlig, det samme er Rotegård, og det er vel Rotegård, så får vi da et skikkelig haraball her borte. To stykker på takket. Og Smådøl. Det er Inge Kinneberg med sin Volvo som har lagt seg til. Yeah.
Serbia, det vil si at Tommy Eklund er nede på en fjerde. Begge de to bilene inn i alternativen, og de skal også utgjøre. Yeah.
får vi litt juling der borte. Og Soli, han smetter på min i hverandre.
kommer... Ja. Skal vi se hvem vi kan satse på her da? Solheim og Moe har 22 poeng. Men der er han. Han er parkert der borte. Det er noe som er bare rett til. Og nå begynner Heidi Steine og Lea på seg.
Det går ikke
Kinneberg, han kommer, Kinneberg kommer seg løs vel, ja. Men...
det holdt. Ja da, så er det skikkelig smell borti der. Og det Olsen og Svein Inge Flathus som ikke blir enige om hvem som skal ikke skole her, men Flathus som skal i hvert fall videre og kan kjøre over målet, ja. Og så har vi Morten Sætren på en tredje med Rune Bakken på fjerde halvtid. Ja da, så er det skikkelig smell borti der. Og det Olsen og på en tredje. Så kommer Langehaug, og han får jo da den lange veien inn, men de må også markeres til Ronny Andersen. De behøver ikke fullstånd, men den var opp der! Den var du vel opp selv, gjorde du ikke det, ja? Så kommer Ronny Andersen og gjør vei i meldinga. Utsikker brekket har vi med vårt. Og på tredje har vi fått Stian André Hagen. Sånn er det, Henrik. Dagens lengste!
på seg. Men han må bare takke seg selv for den der, og der er han ute. Hvis du er like her, Grønnerud, så skal du få en applaus fra publikum. Igjen å gjøre det på, jeg tror ikke Kinneberg og Grønnerud er ferdig med hverandre nå. Og du vil holde en øye på. Det vi går inn i velodromen. Å, dagens lengste! Der er vi glade for at han hadde belte på seg. Men han må bare takke seg selv for den der, og der er han ute. Hvis du er like her, Grønnerud, så skal du få en applaus fra publikum, for det er 19,5 i stil. Ja, da. Ja, det er rolig bort her. Vi har jobbet her med for den kjøringen borte i velodromen. Ja. Vi bare drøper om hvem som kommer ut først der. Og Henning er smart og gjør seg ferdig med alternativet og kan gjøre det mindre stil det her. Ja, så får vi en kjempe forbikjøring her. Oi, oi, oi! Vær forsiktig nå, Nytmark, så du ikke... Og da kjører han vel... Så er det en klar beskjed fra løpleder at dere som er i parkparmé, dere må ut. Det er kun vaktene våre vi skal ha der. Stegar ut, stikker av. En beskjed til parkparmé, altså, at dere som er der, dere må ut. Det er kun vaktene våre vi skal ha der. Thank you.
Morten Webber på fjerde, og Sunde har parkert og er på femte i denne finalen. Men det ble Øystein Segerud som tok det her foran Olesrud, Gislerud. Oi, oi, oi. Det var en laber start. Men Kevin kom seg ut foran Johansen. Ja, de får sine runder. Så har vi damene i finalen. Det litt land for vårt her. Ja, så virker Jakobsen å gå inn i alternativet med en gang. Det kan være et smart trikk det der altså. Står i spor 3, 309 Guro Jalland i spor 4,
308. Svar på hvem av damene som da holder best i dagens finale over 500. Nå er vi av gårde, og... Ai, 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 her får vi et sporskifte som virkelig suger. Det er Randi Sander Hansen i hvert fall, foran Lim Torun. Der er det borte, der er det borte, og så er det Heidi Steine. Marianne Mobeck er på en fjerde i øyeblikket. Og Guro Jalland er ute og kjører i øyeblikket. Det vil si at Kristine Tettendal Jonsen er oppe på en... Jeg tror jeg rammer han på... Det er jo litt Torun Solberg da, som er den som er nærmest til det. Heidi Steine kjemper for å holde Marianne Mobeck bak seg. Jeg er ikke så sikker på om det går, men Marianne har vist veldig gode kjørevenner, og nå velger Heidi å gå inn. Det gjør ikke Marianne. Og da kjører hun faktisk fra Heidi Weinen i to tur, som klarer å kjøre fra den som har tatt innersporet og lagt seg bak. Mobeck går på tredje nå, altså. Randi Sander Hansen altså, foran Liv Torun Solberg og med Mobeck på en tredje i øyeblikket. Heine Steine Heine på en fjerde, Kristine Tettendal Jonsen på en femte. Og så har vi da fått Guro Jalland langt langt bak. Ja, man här. Och Randi fortsätter hon missa fram. Det var vel det vi har hatt. Har du tatt igjen med en runde, min gode venn? Jo, Janna, så nå må du bare slippe noen forbi deg, tror jeg. Nå er Randi der, og han bør vel bare komme seg forbi nå. Ja. Han har faktisk Solberg klart å kjøre seg opp i hekken på... Jeg skjønner ikke hvorfor de ikke kommer forbi nå. Du får se det, ja. Så smeller faktisk Linn Torun Solberg forbi. Nei, å nei, å nei! Og da får vi vel også Marianne Mobeck da, på andre plass. Og vi får Sanne på en tredje, gjør vi ikke det?
kan forvente. Stikker vi av gårde med Fletten og med Fønselin. Så får vi se om det Andersen da, som kommer seg inn på en annen plan. Fønselin burde vel vært kanskje litt lengre fremme, for der du nede på tredje Fønselin, og du har bakken på inneren. Og så det litt kapp og bap, og det Sletten som får juling der borte. Fønselin som i tetfolken. Bakken, Andersen, Dahl, Sletten og Biholde. Og Fønselin, nå har du virkelig vist deg fram her. Bakken på han. Nå kjører Dahl inn. Og du, Sletten, må begynne å pelle biler nå. Hvis ikke så du... Da får du ikke spise kirsebær med de store. Vi tar en femte, og da det sjetteplass igjen da til
Andersen som har parkert der borte, og vel ikke er så veldig fornøyd med det, tror jeg. Da er det juniorene våre som skal få lov til å gjøre opp hvem som er best her på Smådølen. Oi, oi, oi. Da har vi 201. Heine Rudi der nede. Vi har 203 Harald Lian. 210, det er Kenneth Aasen. Nå stikker vi av gårde. 214 tunner opp og går, er raskt ute, og vil vel legge seg muligens til tet her, hvis han ikke får besøk. Og og Kenneth Olsen. Kenneth, den tar en annen plass rett foran nesa på deg.
Men det Harald Lian som tar det her. Og det her Rosengård som i øyeblikket er i ferd med å ta plassen foran Harald Lian. Han ligger over, han er like greit. Vi pleier å gjøre det. Har du smell her? Der er det grønt, nå så stikker vi av gårde. Og så får vi se da, er det Henning Kalsrud som er raskest ute? Oi! Kjører inn og blir smådolkonge i 2014. Henning Galtrud blir nummer 2, og Solberg blir nummer 3 også. Her er en liten
Takk for sist borti her eller et eller annet, det vet jeg ikke. I hvert fall så var de ikke på å komme over mål begge to. Gode blir nummer tre. Og vi i gang. Som tredjemann på ballen. Hvis ikke Molbæk nå har et lite SDR, og da må du rulle det ut rimelig fort, Karian. Hvis ikke så er det for sent, da brenner du inne med det. Det ser ut som du gjør, for det er Heidi Steine som tar den siste ballpassen foran Molbæk.